Hallo! Hjertelig velkommen til en ny video, en ny gaming-video. Vi skal spille Among Us i dag. Og ikke bare skal vi spille Among Us, vi skal spille Among Us sammen med storungene på norsk YouTube. Det har nemlig kommet et nytt map på Among Us, som er ganske spennende, ganske svært også. Og vi fikk muligheten til å leke oss litt grann som imposter. Og dette er muligens min, eller vet du hva, det er ikke muligens engang. Dette er den mest intense Among Us-runden jeg noensinne har vært med på. Siden mappet er så stort, så spilte vi bare med én imposter, så det er kun meg som skal gå rundt og prøve å kverke i hele, hele resten av norsk YouTube. Uansett, det er et superintenst game som kommer ned til siste sekund. Så, hvis du liker denne videoen, ta gjerne og legg igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Si fra om du vil ha mer av mange, så om du vil se meg game mer, ok? Så håper dere har en flott dag videre. Game on, eller noe sånt. Kos deg med videoen. Ok, slapp helt av. Slapp helt av. Ok, hvor skal jeg? Jeg må være litt smart her. Ok, jeg skal kle på denne dukka her. Ok, kult. Yes, de kan være alibi. Jeg klær på dukka. Tøft. Tøft. Og så, hva er det som skjer her? Åh, jeg er så nervøs! Jeg skal prøve å få ett kill. Det skal jeg prøve. Ok, så går vi hit opp. Jeg har jo ikke noe alibi her, så det er ikke noe poeng engang. Jeg vet at Rob går inn dit. Ok, hvilken task er det som er der? Åh, jeg glemte det helt. Jeg vil egentlig bare... Hallo, Rob. Hallo. Ok. Åh, Rob kommer til å søsse meg så hardt her. Ok, og så skal jeg gjøre denne. Men det er ingen som ser at jeg gjør tasks, han. Jeg burde kanskje bare drept han. Ja, dette er ikke bra. Ok. Jeg vet hva. Sorry, ass. Det var oransje. Ved Armory. Lyset hadde gått, og så gikk jeg tilfeldigvis over noe det som så ut som et lik. Ok. Og så var det et lik? Det, altså, det var multikure, da. La oss respektere han. Det da kan jeg si at det ikke er... Jeg tror ikke det er Victor. Hvor er det dere er da? Helt til høyre. Vi er i Cargo Bay, jeg og Victor i hvert fall. Nei, midten etter det. Ja, men jeg gikk vid i begge to på vei bort der, så det er riktig. Ok. Og Henning med oss rundt bort i området er ganske nylig. Henning er ikke helt klær, for han var sist da. Men det er ikke Victor der rundt. Men han har gått mye rundt der nede bort 17 litt. Jeg sto oppe der mens du downloadet. Jeg chillet med Rob oppe i toppen. Ja, jeg så du løp frem. Men hvorfor løp du frem og tilbake? Nei, fordi at jeg hadde gjort tasken, og så var jeg sånn, denne gangen skal jeg alibi. Fordi siste gang så har jeg bare surret rundt, og jeg har blitt så mye søssa. Så jeg ville egentlig være sammen med deg, men så slakk du. Ja, nei, jeg tror ikke det er deg, men... Jeg tror også at... Jeg satt ikke med en god følelse, liksom, når du drev å... Nei, jeg var også litt nervøs, jeg var sånn, åh. Dette er et perfekte sted å drepe, egentlig. Okay. Så Dennis, Kattgrip, Victor og Henning var på høyre sida. Henning, Kattgrip og Victor var på høyre sida. Jeg gikk mot venstre. Der sto... Var det noen på kameraen da? Jeg møtte i hvert fall Fred ved der du gjør den wifi-greia. Mm-hmm. Og det var under... Vi sto der en liten stund. Rob de Sør og Isak så jeg på kameraene kjapt. Var oppe med Animore. Ja. Så da er vi en igjen, og det er Osan. Og han kom derfra når jeg var på kamerarommet. Hvor fra? Sist, Army-området. Du swipet kjapt forbi når jeg sto på kameraene. Ok, for det jeg har gjort var å prøve å finne reception på sånn mobil, og så var jeg electrical nå og gjør den der dritlange, hvor du skal dra 20 spaker. Ja, du er så søst, Osan! Hør det! Jeg stoler på deg, Osan. Jeg tror det er Fred, ja, Osan. Du, det er ikke meg. Jeg tror det er ikke så nærme, tror jeg. Sorry, hvordan Osan. Føles det, Osan? Ok. Her er greia. Rob de Sør må leve, og Fred må leve. Ok.
sånn. Ok, jeg gjør denne. Kult. Jeg må finne ut hvor jeg skal være hen. Så at jeg kan gjøre ting. Ok. Jeg må være her nede. Å nei, det her liker jeg ikke. Vet du hva? Kanskje en strat å gå til admin-bordet og bare kverke Dennis, for jeg er ganske sikker på at han kommer til å være der. Jeg bare later som jeg gjør tasks nå, selv om det er ingen poeng at jeg går og gjør det på denne måten. Ok, kameraene. Oh. Ok, se Victor i engine room. Ok, hvem er det som kommer her? Rob, jep. Den er grei. Ok, nok en gang. Bruke han som alibi. Vent litt. Jeg gjorde en gamer-ting. Jeg er en gamer. Jeg tror jeg er en gamer. Folkens, kommenter GG. Ok, der er kattekryp også. Jeg er litt søs på Victor, sier vi. Ok. Ok. Henning er sammen med Kristoffer. Jeg ser Kristoffer der oppe, det må jeg huske å si. Stå på kameraene, jeg er fint alibi. Ok. Hallo, Victor. Kult. Kult. Jeg skal ikke drepe det her, jeg skal faktisk bruke det. Jeg føler det er bedre. Ok. La meg gå. Vent da. La meg gå opp. Her er Rob også. Ok. Da kan dere være litt sammen. Vent, burde jeg kanskje sabotere litt? Hva skal jeg sabotere for nå? Der, tenker jeg. Så kan jeg i hvert fall si at jeg gikk opp og fiksa det, på en måte. Hvordan er det man kommer seg dit? Er det ikke gjennom her? Hallo, kryp. Vi må fikse noe, ikke det? Må bare passe på at jeg ikke dreper noen her. Sånn. Kult. Kult, kult, kult. Jeg er så redd for å vente med et uheld her. Ok, sånn. Jeg går sammen med Victor. Sammen med dette her. Sier vi, la oss bruke det som tøys. Ja. Jeg har jo funnet Dennis. Ja. Hvor da? Hvor var kroppen? Jeg skal si hvor han er med en gang, eller skal jeg vente? Jeg vet liksom hvor alle har vært bortsett fra én, føler jeg. Så... Ja. Jeg må si på det ikke Kristoffer. Hvem er det som gjorde venstre side med meg nå, på alarmen? Det var nok Fred, tenker jeg. Nei, jeg var med deg på venstre side der, og så gikk jeg opp. Ja, for jeg hadde en liten søss på Fred fra første runde. For kroppen ligger i cockpit, ved admin-bordet. Ligger den admin-bordet? Ja. Sjokk at det er... Ja, for jeg er helt innerst i admin-rommet nå. Nei, jeg snakker om admin-rommet, admin-bordet i cockpit. Ja, og helt innerst der er en task, og jeg gikk helt inn til den, og da var det ikke noe lik når jeg gikk forbi. Det er ikke cockpit nå. Altså, han snakker ikke om admin-bordet, Fred. I møterommet, han snakker om cockpiten. Jeg har postet et bilde. Ja, ok, nå må jeg sjekke her. Men det er jo et admin-bord i cockpit. Ok, men nå ble jeg litt usikker på Fred igjen, hvis han faktisk har det der innerst der. Der har jeg ikke vært. Victor? Come clean. Nei, jeg har ikke gjort noe drap. jeg har jo sprunget mye med kattekryp og sånt, og vi fiksa koden sammen. Ja, det gjorde den. Det skal sies, Victor var litt alene med meg på kjøkkenet, men da var kattekryp. Ja, og det laget jeg en burger, som jeg synes var veldig rart, fordi jeg laget en burger med to tomater, en salat og ikke kjøtt, og jeg ville aldri ha spist en vegetarburger. Ja, jeg så at alle var jo på høyre siden omtrent, bortsett fra at jeg så jo aldri Fred, og jeg håper... Nei, du har jo kastet meg ut alle rundene, kattekryp, så det der gidder jeg ikke å høre på lenger. Ja, men skal vi fortsette da, og gjøre det... Jeg kastet ut forrige runde, for det var du som hadde minst... Det var deg som jeg på en måte følte hadde minst å gå på. Men du har jo aldri noe å legge ned på bordet hver gang de tre rundene hadde tatt kastet meg under. Ja, men jeg følte du var like skyldig som Åsa forrige runde, følte jeg. Jeg var det, ja. Ja,
Ja, ja. Men det er ikke meg, så lykke til. Ja, du var en god venn, da. Ok, vet du hva? Uansett hva som skjer nå, jeg er stolt. Jeg har fått til ting. Ok. Greia mi er nå. Nå skal jeg til Armory først. Jeg må bare gå gjennom hele greia. Ok, Armory er hit. Jeg må bare forestille meg at jeg har tasks. Ok, så jeg skal gjøre noe som pistoler. Right? Det er det jeg skal gjøre. Plukke opp pistolene. Plassere dem på plass. Jeg vet at det ikke er noen her, men jeg bare gjør det for min egen mentale helse, holdt jeg på å si. Så at jeg kan si det etterpå. Så først er jeg i Armory. Og så... går lyset. Å nei, lyset gikk. Og da er jeg jo egentlig her. Nå er jeg litt usikker på hvor de andre er. Hvor er alle de andre? Ok, Victor er søs. Kult. Halla. Begge to. Hei, ha det bra! Adjø! Adjø, jeg stikker. Jeg skal denne veien. Ok, jeg vet at de to er sammen. Så hva om jeg går til? Ok, jeg har jo vært i engine room og gjort sånne greier. Ok, kult. Åh, jeg får ikke gjort noe her. Ok, hei Rob. Halla. Henning er også her, kult. Sjekke admin. Bare bygge litt alibi her. Bygge litt alibi. Viktig. Jeg har en idé. Hva om jeg gjør samme triks som jeg gjorde siste gang? Ved at jeg går ned her. Forhåpentligvis blir jeg sett av noen andre. Å nei, det var ikke denne veien jeg skulle gå. Ok, hvis han fortsetter på admin. Og så kan jeg vente herfra. Og så kverke. Nei, men hvor er venten? Jeg må bli sett sammen med noen andre, tror jeg. Hvis jeg går hit først. Åh, det her. Det her er intenst. Ok, hvis jeg går hit. Kult. Hvor kan jeg se folk? Er det folk her? Jeg burde kanskje drepe Rob nå. Men jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal marinere han. Oh, der er Henning. Yes. Skal fikse denne. Her handler det om å marinere, folkens. Det er ingen som kommer til å gå dit. Å ja, det lyset er her. Jeg fikser. Jeg visste ikke at det var rett ved siden av. Ok. Ok, hvis vi... Ja. Det er ikke Kattgrip eller Victor. Da er det vel Isak da, vel? Ja, det må være. Til meg? Jeg har stått på admin-bordet hele tiden. Du er jo den eneste vi ikke hadde alibi i alle første runden, da. Dude, jeg hadde alibi av Rob. Dere hadde bare drept alibi. Nei, han var jo litt søss på deg også, var det ikke det? Nei, vi var begge litt søss på hverandre, fordi vi begge var oppe til høyre. Ja, men hør. Det var derfor vi clearet hverandre. Fordi at begge var oppe til høyre. Altså, vi clearet hverandre fullstendig, men sånn... Der mordet ble begått. Hvor var det mordet ble begått? Nei, det var nede. Første runde var nede. Det var ingen av oss, eller han hadde jo vært der, for han reportet det. Men jeg hadde ikke vært der. Så jeg var oppe til høyre sammen med han, og det var derfor jeg kødde med det. Han har vært alibiet mitt. Jeg har gått med han alle rundene, nesten bortsett fra denne. Hvem fikset lyset da? Hvem fikset lyset? Det vet jeg ikke, det var ikke meg. Jeg fikset lyset. Ok, det har vært dumt å stå rett ved siden av like han hadde begått drapet der. Ja, det synes jeg også. Hva sier du? Jeg har stått på admin-bordet hele tiden. Og jeg har følt med hvor dere er, det er derfor jeg sa hva tilbyr Victor er klir nå. Isak og var det Osen eller Fred som var døde nå? Eller sa du det for å få oss over på din side her? Nei, jeg har sett på at dere var vertis. Dere var i elektrikol jævlig lenge. Det er fordi jeg brukte å lage tid på dere spaken. Den elektrikoppen er jo forferdelig. Men, vent, det var jo... Og så var det en som sa på kameran hele tiden. Dude, hold on. Fred søssa jo... Kattekryp. Fred og Kattekryp var jo mot hverandre. Og vi voted Fred, og det var feil. Og nå har Kattekryp reportet. Ja, det er ikke Kattekryp. Jeg har hatt alle de hele veien. Nei, Isak, den var... Ok, jeg bare kaster ut. Jeg vet ikke. Ja, men jeg er fire, så egentlig ikke stemmer, men jeg...
Jeg har en knapp på Isak. Dere kan gjerne søsse meg. Bli med meg. Ja, jeg er ferdig med alle oppgavene. Ja. Vi mangler nesten ingenting. Vi stemmer ingen. Ja, vi bare gjør oppgaven. Vi har bare dere stemt. Ja. Da vil jeg bare skyte inn, selv om jeg er død, og si, kan noen hjelpe meg med å finne ut av hvordan safen fungerer? Jeg får ikke gjort den. Venstre, høyre, venstre. Du må bare følge de pilene. Ja, men de pilene hører ikke på meg. Lykke til. Jeg må sabotasje. Fort. Ok. Ok. Jeg får en ny sjanse. Er det opp hit vi skal? Nei. Vent da. Hæ? Vent da. Hvor er det vi skal? Hvor er det? Nå later jeg som jeg ikke kan noen ting her. Så jeg... Og Victor er på denne siden. Denne er Victor, ikke sant? Dette går fint. Dude, fiks den da, Victor! Eller? Ja, det tok lang tid. Men den er grei. Kan jeg sabotere mer? Nye. Nye. Hallo, Victor. Hvorfor får du ikke til den siste tasken? Åh, jeg kommer til å gå opp tom for tid her. Nei! Nice! Det var Isak, ja! Jeg fikk det safe'en. Ja, det var... Så bra du fikk det safe'en! Altså... Isak, jeg sto og ventet på deg som en god venn. Ja... Og så er det sånn du payer meg, liksom. Vet du hva? Jeg er super overrasket over at ikke jeg røyk første runde. Fordi jeg drepte rett foran deg, Rob. Jeg myrda! Nei, det kan ikke ha skjedd, for jeg bruker å se sånn.